Mange norske ord og uttrykk nesten helt like. Noen ord til og med helt like, men betyr forskjellige ting i forskjellig kontekst. Jeg fikk et spørsmål av noen om å lage video om lei eller lei seg. Så jeg kan rense hva forskjell på lei og lei seg. Ja, jeg har jo tegnet et sånt ansikt her med en som gråter. Skal vi se hvilke av disse ordene som da hører til den som gråter. Jeg begynner med å være lei. Vi må bruke verbet å være lei. Ikke bare lei, for lei ikke et verb. Så å være lei. Å være trøtt av noe, at man trøtt av det, man litt sånn, åh, ikke sant? Man det kjedelig, man liker ikke noe. For eksempel, jeg lei av jobben min, og da betyr det at jeg liker ikke jobben min. Jeg vil ikke jobbe der, jeg ikke interessert, men kanskje jeg må jobbe der, fordi jeg har ikke noe annet alternativ. Eller, nå jeg lei av at vaskemaskinen ikke fungerer. Da jeg liksom sånn sliten av at vaskemaskinen i ustand, altså at den ikke fungerer. Så jeg kan være lei av en jobb, jeg kan være lei av noe som ikke fungerer. Jeg kan også være for eksempel lei av mat. Mat som jeg har spist så mye av at jeg blir lei. Jeg husker det var en periode som jeg spiste omelett hver dag. Og til slutt så hadde jeg spist så mye omelett i en lang periode, og jeg var så lei omelett. Jeg var så lei av å spise omelett at jeg ville ikke spise omelett på lang tid. Og da var jeg lei av maten. Det var ikke det at jeg ikke likte maten, men jeg var bare, nå var jeg ferdig for en periode. Ok? Så det den andre, og det den å være lei seg, ok? Det refleksivt her. Jeg lei meg, du lei deg, han lei seg, og så videre. Da man nedstemt. Nedstemt betyr ikke glad, ikke sånn, man trist. Det det motsatte av å være glad, ok? Hun lei seg for at hun var frekk mot deg. Altså, hun har vært frekk, uhøflig, og så etterpå angrer hun seg, da hun lei seg. Hun er ikke trist, hun gråter ikke, men hun er ikke glad fordi hun har gjort en feil. Så da hun lei seg. Jeg lei meg fordi jeg har mistet bestefar. Så den her jo, da gråter man, ikke sant? Bestefar død. Da man veldig lei seg. Barn blir jo ofte lei seg for forskjellige ting. Hvis de slår seg, blir de lei seg. Hvis de ikke får det de vil ha, blir de lei seg. Ikke sant? Så hvis barnet de sier, jeg lei meg, da de triste. De gråter ofte. De er ikke glad. Ok? Så jeg kan være lei meg noen ganger. Voksen også lei seg. Men barn kanskje oftere lei seg. Så hvis du lei deg, så prøv å gjøre noe som gjør at dagen din blir bedre. Gå en tur, kjøp deg noen blomster, hør på god musikk, gjør noe som får stemningen opp. Ok? Så da vet du forskjell på lei, at man trøtt av noe, vil ikke ha noe, kjedelig, eller lei seg, man trist, ikke glad. Ok? Da vet du forskjellen.